Det siste døgnet er det registrert 291 nye koronasmittede i Norge. Det er 5 færre enn dagen før, og 12 flere enn samme dag i forrige uke. I Oslo har det vært 75 nye smittetilfeller, 7 færre enn gjennomsnittet den siste uken. Senterpartiet krever kutt i elavgiften etter at strømprisen har eksplodert i det siste. Mandag fikk mange nordmenn femdoblet prisen de betaler for strøm, og ekspertene tror prisene vil forbli høye i flere uker. Norge er kaldt og det er mørkt. Derfor er det viktig at vi har lavere strømpriser i Norge enn resten av Europa, sier Senterpartileder Trygve Slagsvold Vedum til NTB. USAs president Joe Biden omgjør store deler av Donald Trumps innvandringspolitikk. I natt undertegnet han en rekke presidentordre, som blant annet vil gjøre det enklere for migranter å søke om opphold i USA, og gjøre det lettere å få statsborgerskap. «Jeg lager ikke noen ny lov. Jeg eliminerer dårlig politikk», sa Biden. Fremskrittspartiet faller igjen på en ny meningsmåling, og er nå jevnstore med SV. Siv Jensens parti har en nedgang på 3 prosentpoeng til drøye 8 prosents oppslutning på målingen Norstat har utført for NRK og Aftenposten. MDG går litt frem, mens det ellers er små endringer.